Jeg heter Mahdi, og jeg skal bli sykepleier. Jeg har alltid likt å være i bevegelse, og ha en spennende hverdag. Slik er det også å være sykepleier. Jeg får jobbe tett på pasienter, og følge utviklingen deres, på godt og på vondt. Alle er spesielle, og hver sykepleier har sine ressurser å tilby. Det er det som driver meg til å bli sykepleier.